Hvis mitt liv var en skute, skulle du ha vært min hand. Kunne jeg hente en sky og redde deg en seng. Om dette fjellet var et flygel, så spilte jeg Chopin. Men jeg måtte høre på forhånd. Ville du forstå? Musikken blir til alvor snart. Jeg snur meg for å se om du skal gå. Det var en god opplevelse. Jeg var veldig, veldig spent på hvordan han kom til å ta det. Og det å synge på norsk for meg er veldig uvant. Men når jeg så at han lyste opp og lyttet veldig sånn nysgjerrig, så tenkte jeg at jeg skal i hvert fall gi han den gaven som jeg har planlagt, og så får vi se hva som skjer etterpå. Trine, det var fett, ass! Det er kult å høre deg der nede. Åh, ja. Sånn utrolig fin, tjukkere klang. Det er ikke ofte jeg går så dypt. Det var så fint. Ai, det var deilig å høre på. Svært og digg, ass. Jeg synes hun liksom fant en måte å gjøre sangen på som gjorde at den... At det var hennes, men at sangen beholdt ånden i sangen. Selv om det ble en litt annen melodi, en annen toneart. Så jeg synes det er fint at ting lever. Det er ikke sånn at jeg setter en sånn glass og rammer rundt ting og sier at nå må ingen røre det lenger.